på gang I hotell- og restaurantarbeidsforbundet her I byen. Vi trenger streikevakter på to hoteller. På Hotel Continental, nevnt oss på teatret. Og på Hotel Byporten, ved Byporten, Granmantorget. Hver dag mellom 4 og 8. Og de trenger hjelp. Så gå ned dem og støtt dem. Stig unna. Kan Håvard få litt mer enn Audun bak? Like a rebound.